Alle foreldre håper på å få medhold i nemnda, men i praksis så får de færreste medhold i nemnda faktisk. De aller fleste sakene så får barnevernet medhold. Hvem imot? Hvis barnet først plassert under offentlig omsorg, så skal det mye til for at barnet blir gjenforent raskt med sine biologiske foreldre. Og en slik gjenforening kan ta mange år. Og det gjøres i samarbeid med barnevern og etter hvert retten eller nemnda. Og advokater selvfølgelig. Loven klar på at gjenforening mellom foreldre og barn skal skje så raskt som mulig. Det et mål, det som vi kaller gjenforeningsmålet. Og med mindre gjenforeningsmålet oppgitt, så skal barnevernet jobbe sammen med foreldre for å gjøre foreldrene bedre i stand til å ta seg av barna sine igjen. Og det kan jo gjøres på mange ulike måter. Men hva skal man gjøre for å få barna tilbake? Du bør gå i dialog med barnevernet for å avklare hvordan barnevernet ser på tilbakeføring, og hva du kan gjøre for å få fart på den prosessen. Barnevernet må ha en plan for hva de tenker om gjenforening, og når det skal skje, og hvordan de skal legge til rette for at det best skal skje, og at det skal skje fortest mulig. Ja, dette foreldrekurset som jeg snakket om. Ta en titt på det, KOS-kurset. Ja, det har jeg faktisk hørt om før. Ja, som forelder så bør du ta imot den hjelpen du kan få fra barnevernet, selv om du kanskje egentlig tenker at du ikke trenger den hjelpen, så ta imot, fordi det også et tegn på samarbeid. Og samarbeid hele nøkkelordet her, det liksom det viktigste, at man får til et godt samarbeid med barnevernet. Det vil øke sjansene for at barnet kommer fortere hjem. Jeg visste at jeg var verdens beste mamma. Jeg ble rådet til å svelge den kamelen og si at ja, jeg trengte kanskje litt hjelp, eller mye hjelp, og vise at jeg var villig til å forandre meg. Nei, det jo alltid sånn at når du lærer noe nytt, selv om du ikke umiddelbart ser en gevinst med det, så har du jo vokst, du har jo lært noe som kan komme til nytte senere i livet, og det alltid en fordel. Og husk at hvis det blir en tilbakeføringssak senere, så det veldig fint å kunne vise til at det som var grunnen til at barnet ble plassert før, det gjelder ikke lenger. Kanskje det aldri var gjaldt, men nå gjelder det i hvert fall ikke, fordi nå gjort aktive endringer. Det å sitte og vente på at barnevernet skal forandre mening av seg selv, det jo nytteløst. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.